Aurora, ja. Hva var planen din egentlig for å finne Mia? Det var å skrike så høyt som mulig og prøve å gå fort. For i motsetning til disse to da, så tok jo jeg med en rullator som var litt til hjelp da, fordi bena var låst. Lydia, hva tenkte du da du gikk inn i den oppgaven? Først så hadde jeg høy selvtillit, og med en gang jeg skulle begynne, så sank den ganske kjapt. Okay. Vi måtte jo ha lange bukser også, så man så jo ikke at det var spjelka. Ikke at det er noe gærent å gå annerledes som andre. Spjelkalås! Spjelka! Spjelkalås! Ja. Ja. Vi kan se hvordan det gikk. Vi sendte altså lagene ut på kjøpesenter, tok fra dem mobilen, utstyrte de stakkars hjelperne med en hjemmelaget knelås, og oppgaven var altså å finne laglederen sin på kortest mulig tid. Hvis jeg skulle hatt en person i verden til å finne meg på et kjøpesenter, så vet jeg ikke om jeg hadde valgt Egil Hegerberg. Jeg tror dette kommer til å ta litt tid. Den oppgaven her tror jeg ikke blir så lett, med mindre jeg bare får det til litt kjapt med flaks. Det er et svært bygg. Hvor jeg kaller jeg vet av farsken her. Jeg har jo egentlig ikke lagt noe plan. Ja. Jeg skal rope, jeg skal spørre om hjelp, jeg skal gjøre det jeg kan. Begge beina, eller knærne, er jo spjelka, så jeg kommer til å stabbe litt rundt da. Men vi får prøve. Unnskyld, har du sett Mia hunden min? Nei, jeg er ikke. Nei, jeg leter etter den. Magnus! Magnus! Er det flaut å rote, da? Halle! Mia! Mia! Har du sett Magnus Devold et eller annet sted på senteret? Nei. Jeg finner jo ikke noe Magnus på denne måten her. Ok, jeg må prøve et rop. Kalle! Mia! Jeg leter etter en som heter Mia. Oi, ja, men det er ikke et barn. Nei, nei. Magnus! Magnus! Har du veldig sterk stemme? Ja, grei nok. Kunne du vært med og ropt etter Kalle på 1, 2, 3? 1, 2, 3. Kalle! Skal vi se. Jeg skulle møte Magnus Devold her på senteret, så klarer jeg ikke å finne han. Er det mulig å bruke den kunderadioen til å rope han opp? Ja. Flott. Dette er en melding til alle kunder. Det er en liten gutt som heter Magnus Devold på 2 meter. Skal komme på flere. Hvis noen har sett han, gi gjerne beskjed til informasjon. Takk. Hei, hei. Har du en megafon? Det har vi. Tatt batterier inn, så den er klar til bruk. Tusen takk. Jeg blir så flau, men jeg kan ikke tenke på noe. Kalle! Sånn. Men nå tør jeg ikke mer. Mia! Mia! Den lille gutten Magnus på 2 meter sitter på veggen utenfor den som er i 10 år. Ja, det stemmer det. Unnskyld, har du sett Kalle Hellevang Larsen her et sted? Antasje, check the chance. Seriøst? Nei, nei! Roman! Mia! Ja! Magnus! Der er du! Jeg er her. Ja, knallbra. Veldig bra innsats fra alle, egentlig. Er dere spente på å høre resultatet? Veldig. Ja, la oss ta oppsummeringen. På annen plass, med 15 minutter og 59 sekunder, Magnus og Egil. Førsteplassen går til Aurora og Mia med 5 minutter og 42 sekunder. Og det betyr at Kalle og Lydia, dere havner altså på sisteplass med tiden 16 minutter og 10 sekunder. Det betyr at det blir straffeoppgave på dere, og det er lagleder som tar støyten og skal forsøke å unngå et minuspoeng. Kalle, du kan komme ned på gulvet.
Det er jo sånn at du har jo jobbet en del med Ylvis-brødrene. Takk. Dine venner Bård og Vegard. Tusen takk. Men da de lagde denne hitten The Fox, da fikk ikke du være med. Oppgaven går rett og slett ut på å synge The Fox. For å bestå oppgaven, så skal du gjøre det ektefølt, uten ironi. Det er jo den mest ubehagelige sangen jeg kan synge. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Det er bare et eller annet med at det er to av mine beste kompiser som har laget den, og så skal jeg stå foran en niendedel av Norge. For det er ikke så mange som ser på dette. Og synger den sangen. Tenker du at det er litt ubehagelig? 100% ubehagelig. Og det ser man kanskje ikke bak dette elendige kostymet. Det var ikke meningen, Kalle, at det skulle være ubehagelig. Kalle Helvang Larsen med The Fox. Dog goes woof, cat goes, jeg tar det minuspoenget. Det er greit, da. Oppgaven er ikke bestått. Det er altså... Det er minuspoeng.